Tenker du at det her blir en veldig spennende utfordring for meg, og gleder meg sinnssykt til å komme i gang? Det det jeg tenker jeg på nå. Ja. Hva gjorde et valg å falle på bra? Man sier det så enkelt som det at bra er en spennende gull. I 2004 så var jeg veldig nære på å få seriegull. I 2005 så vant jeg seriegull. Må si at det ga mer smak. Igjen takk til Vålinga for den tiden jeg hadde der, og satt stor pris på dem, og ønsker de alt det i fremtiden, så det blir uten meg. Og nå er jeg i hvert fall veldig glad for å være her i Brann, spille med Rødrappa her. Du har jo hatt en del sånne enkelte kamper som har vært litt tøffe dueller mellom deg og Martin Andresen, hvordan ser du frem til å... Vi får gjøre ferdig denne duellen på trening, så er vi i gang til kamp. Det har ikke vi tenkt på. Ja, da går han opp for seg funksjonelt, så jeg tror ikke det blir noe problemer med det og sånt. Vi tok på sikkert skyld en telefon til Martin. Så det har vi gjort. Så vi har lagt det til siden. Så det er det. Det går bra.